Vil du lage en video for Arbeiderpartiet? Vi har laget en konkurranse der alle inviteres til å lage en valgkampvideo for oss. Det er mange kreative, engasjerte mennesker som vi håper kan bidra og komme med sine forslag, sine videoer som dere sender til oss. Det er mange måter å kommunisere med folk på. De gode gamle måtene å stå på torg og banke på dører, det er fortsatt fine måter å komme i kontakt med mennesker på. Men i tillegg så tror vi at det er veldig bra og veldig fin måte å kommunisere på og gjøre det gjennom ulike nettsamfunn. Ikke minst derfor inviterer vi deg til å lage et forslag til video for oss. Regler om konkurransen det finner du på arbeiderpartiet.no, og så kan du laste videoen din opp på YouTube, og så er du med i konkurransen. Det viktigste er ikke at det er så profesjonelt. Det viktige er at det er engasjement, et budskap i videoen. Og så gleder jeg meg til å møte vinneren av konkurransen i juni. Lykke til!